Du lurer sikkert på hvorfor jeg står utenfor samfunnet med en basketball i hånda. Bli med meg, så skal du få se. Tolv lag med tre spillere på hvert lag, første lag til 11 poeng, eller ledende lag etter 7 minutter. Det var reglene for samfunnets første streetballturnering, som gikk av stabelen på mandag i Storsalen. Etter 15 kamper med masse underholdning, var det tid til den store finalen mellom lagene Snails og A-Team. Det ble en spennende kamp, hvor Snails til slutt stakk av med pokalen. Dere er de første vinnerne av streetbasket-turneringen på samfunnet. Hvordan føles det? Nei, det føles veldig befriende. Morsomt å spille her i Storsalen. Ålreit å være her en gang uten å drikke øl også. Synes dere det fungerer med streetbasket på samfunnet? Ja, det er greit, ja. Kunne kanskje vært litt flere tilskuere, kanskje, men de som var her lagde ålreit stemning, og det synes jeg er bra. Synes dere det var vellykket? Ja, jeg likte overrasket over lyssettingen som Regi klarte å sette opp. Overrasket over feelingen i Storsalen. Bortsett fra antall folk som møtte opp, det er veldig skuffende. Jeg så for meg mange flere. Skal vi få til et lite særsprøl, gutta? Selvfølgelig. Yeah!